Jeg heter Marna, og jeg er på vei hjem til Ina. Hei! Så hyggelig! Vi skal lage mat sammen, og vi har invitert med oss matbloggerne Trine og Julie. Så er det jo din jomfrupasta. Vi ser nå hvor enkelt det er å lage en rett som er så fin og så lekker og så god. At det er mye hyggeligere å sitte hjemme og nyte den sammen og lage mat sammen, enn det å gå ut. Dette er restauranthjemmet.